Hei hei alle sammen, Kalisto her, velkommen til en ny episode med Minecraft. Vi er igjen på UHK-serveren, og det har skjedd et par ting siden sist gang. For de av dere som ikke fikk med dere siste stream, så kan det hende dere ser noe greier, så skal jeg prøve å forklare i full fart, men skal ikke bruke for mye tid på det. Gresset har blitt veldig grønt. Og hvis vi tar en liten tur opp i himmelvalvingen her, så vil du se at det da er veldig grønt overalt. Jeg satt og lekte meg litt på hytta her i forrige uke, når det var litt sånn her langfri. Og fant da ut at jeg kan endre biomes. Så jeg har endret biome til Mushroom Island. Og sier alt i gress og så videre, så skal det ikke være mulig for sånn her kue å spåne. Jeg tror de må ha mycelium, hvis jeg husker riktig. Fordelen er at vi slipper å tenke på zombie og alt det her. Så på sikt og med tida så skal jeg gå rundt og samle inn igjen alle faklene mine. I tillegg til stream så satte vi opp den her lille bua. Med da hovedsakelig granite og dark oak. Så jeg har akkurat vært her og hentet sammen. Det kan hende jeg må fylle på den her igjen. Og så bare ta ned de her trærne og hanke inn noen saplings, så den biten er gjort. I dag så skal vi bygge litt. Vi skal bygge litt sånn langt der borte. Så jeg skal gjøre et kjapt klipp. Ta ned disse her. Rydde det her med meg. Og så møtes vi i stikk motsatt side av byen her. Vi gjør et bittelite innhogg. Har vært rundt og samlet fakles. Nå er liksom kirkegården her ganske mørk. Vi har en liten lyskilde her borte. Vi har en i hekken der borte. Og en i kroken der borte, men ikke noe mer. Skal vi spandere på oss en sånn her... Skal jeg hente litt spruce fences etter hvert, så skal vi spandere på oss liksom en kanskje her, og så kanskje en der, og that's it. Mesteparten av disse faklene kommer noen få fra det lille området som er rett her ved siden av kirka, men mesteparten kommer ifra trading hallen til Kvagram her faktisk. Jeg tømte den for faklet, og så ventet vi bare på dagen, og så gikk vi rundt og satte på plass nye fakler, slik at det er lys her inne, men det er liksom ikke fire på hver eneste påle, så du kan liksom gå bort her, og så skal det være litt mørkere her inne. Der var det en fakler for mye, I think, yes. Liksom inne i krokene her, så er det bitte grann mørkere, med unntak av der hvor lyset skinner gjennom. Samme også liksom midt ute her, ja, der. Det er lyst nok uansett til at det funker å være her på natta, men ikke så mye at man blir blendet. Vi kan prøve å gjøre en aldri så liten flyby. Bare for å se. Ja, det er fremdeles lys, men det er dunkelt. Og samme rundt kirka og her, mye mørkere. Det er fremdeles slik at... Det skinner lys ut ifra selve kirka og rundt forbi, men ellers rundt omkring så er det mørkt. Ja, en fakkel vi har glemt. Og der begynner det å regne. Det er nok kluet for at jeg bare skal fortsette å vase litt rundt og preppe klart. Jeg venter på at en del skjølkerbokser skal bli tømt borti der, så jeg håper jeg er nærme nok. Men jeg skal fortsette å fjerne litt fakle og bare få tømt litt ting der oppe. Og så møtes vi bort forbi Mono sitt lille shopping-sak der borte. Da har vi jo kommet oss hit bort, og vårt mål eller plan nå er å bygge litt mer i denne stilen her. Jeg sto og vurderte om jeg skulle utvide på denne feltet, hvor jeg nå har plantet noen spruce, og ned gjennom, eller om jeg skal prøve å holde oss
i den här trekanten. Så jag tror vi ska först begynna med den här litt trekantaktiga saken. Så jag ska ha några spruce och så må jag finna några diverse. Du börjar bara med smooth och så blandar vi ut lite andra stentyper efterhvert. Så vi börjar med smooth och spruce. Och så må vi ha, vi har en ingångsdörr där, så detta är en gå igenom sak, så vi ska ha förhållsvis vi må prøve å lage et eller annet som går bort igjennom her, forholdsvis tett på kanten og bort, og den skal fylle hele hjørnet her, tenker jeg. Så skal vi ha et lite mellomrom her, men ikke så veldig mye. Men vi må ha litt mellomrom her, så hvis vi har dette huset går ut hit, la oss markere det med en stein. Så vi har en tre, så neste, ja, la oss si fire, så de sier taket på neste hus skal bli der. Da skal det være to imellom som vi ikke tar, men du får litt sånn her overhengfølelse. Da skal vi ha en spruce der, og så skal vi helt borte hit og ha en spruce, og så skal vi lage et en begynnelse i hvert fall som er en så godt som identisk med denne, slik at du får litt den her sånn som du ser, ikke sant, den her går utover, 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 og så skal du få det samme på den, slik at det blir som en tunneleffekt her. Så jeg skal ta og måle opp og ut bitte grann, og så se hvor langt vi skal ha dette huset, altså det som kommer her, og litt hvordan vi skal forme det ut på ut den her veien. Så la meg gjøre det, og så er vi straks tilbake. Og akkurat til jeg skal til å begynne å gjøre opptak, så begynner det å regne. Så da tar jeg og hogger litt trær, og så lar vi det slutte å regne, og så kommer vi tilbake med framdriften baki der. Perfekt. Da fikk vi akkurat sove, og vi har fulgt på med spruce, gått med sapling, så jeg har sykt mye fakkelau. Uansett, vi har da et hus på plass her, som er mer eller mindre identisk i stil med dette her, og vi heller på videre nedover hjørnet. Jeg måtte flytte bitte grann, jeg følte som er hjemme i to blokker i mellomtaket her, jeg følte vi måtte åpne det opp bitte grann, slik at dette blir den naturlige veien inn, og det kan også hende vi legge brostein inn gjennom her, men foreløpig har vi slik. Flott liten hack her med noe glowstone i. Og der ringer telefonen. Straks tilbake. Så der, da var vi ferdig i telefonen. Så da skal vi få sovet i full fart, og så skal vi titte igjen. Jeg har vært og hentet litt flere fakler. Tømt et område her mens jeg preker i telefonen. Da har vi et hus på plass her. En sånn her greie sak, så må vi få inn jeg har ikke det med meg her nå. Nå sånn der fence post, som vi kan sette fakkel på, en eller to. Men først må vi finne ut da om vi utvider veien den her gjennom her eller ikke. Så jeg fikk lagd dette huset i skal vi si, to nivåer. Så det følger terrenget her, og det skal vi den andre her nå, og den kommer ned på hjørnet. Da er dette huset her med en dør opp, og så kan vi gå over inn og ned, og så la jeg også inn en dør på siden. Jeg har ikke gjort inventaret enda. Her har vi gjort gulv, vi har noen hylle ting, det eneste vi har gjort her, og så har vi en trapp opp til andre etasjen, hvor vi kan se ned på overgangen, og så har vi også et lite loft. Vi må se om vi her kan finne, så da har vi en liten nedgang til det andre rommet her. Alt i alt, ikke så galt. Det begynner å komme seg veldig. Så nå holder vi på da å lage en litt større en her. Her blir gapet mindre, ser du. Så om det skal være, vi skal ha en liten sti gjennom her eller ikke, det får vi se. Men den her holder vi da på å forme ut til et
et vinkelhus, så jeg måtte jukse bitte grann. Jeg ville også ha litt overheng akkurat i krysset her, for å få litt sånn her at du kan gå under følelse. Og så er det da bare å fortsette. Jeg tenker at vi lager... Her har vi også en sånn her, skal vi si, en 7x7, hvis jeg teller med hjørnepålene her. Jeg tenker vi lager en 7x7 utifra de her bort igjennom. Da skal vi... Jeg har lagt frem alt her, skal vi se. Ja, vi gjør bare... Sånn. Bare i full fart. For da får vi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og så får vi da spruce i hjørnene her. Vent. 1, 2, 3, 4, 5. Hvis... Vi prøver å dra den helt bort. La meg fylle opp inventoryen igjen, og så plassere noen få blokker til, så er vi straks tilbake. Fått fylt inn en grann mer, og akkurat nå så begynner jo det her å se... Veldig flott ut. Vi ser her om vi kan komme oss opp her litt, så da får vi ganske langt hus her, hvilket er stylish. La oss få litt mer sånn her blokker på hotbaren her, for det blir vårt gulv i den her høyden. Det betyr at du er feil. Og eneste jeg må da se er hvordan en skal gjøre det her hjørnet, for her skulle det jo... nei, det vet jeg, jeg gjorde det akkurat just her, jeg har jo vært sånn hjørnet, for vi har en sånn der. En sånn der. Og så har vi... Unnskyld. Så det her blokket på innsiden, så da bevarer vi... Ouch. En stripa her. Hele veien rundt, ut her. Her har vi ikke noe utstikk, for da vil det bli helt tett oppi der, og det vil vi ikke. Så har vi den her, den er på linje, skal vi se. Ja, så den skal bli noe cirka noe slikt, sånn som at vi skal ha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har... Ja, vi se opp. Ikke du. Og så har vi da typisk stone bricks bort gjennom her. Samme på denne her siden. Men da tar vi, tror jeg, 1, 2, 3 og 4 og bringer den opp. Og så legger vi den sånn. Ja. Der, og så stone brickser vi den biten der, og så kan vi bare ha den der på toppen. La oss ta en kjapp titt. Yes da, det begynner å ligne på nå. Da skal jeg... Fylle igjen og legge et tak på denne krabaten. Så ser vi hvordan det blir. Siste par biter her på taket. Så skal vi se om ikke vi kan komme oss ned her. Skal vi se. Perfekt. Skal vi se. Da har vi vår lille vei her som vi så på i sted. La oss lukke den. Her er det kun en etasje. Den andre etasjen er derunder. Den har vi ikke koblet til huset. Der har jeg laget en slags liten stallsak. Jeg har ikke lagt inn noe lys der enda, for jeg synes det ser utrolig stilig ut når det blir mørkt. Vi har vårt åpne rom imellom her, så vi kan gå til henne. Vi må lage en slags sti inn her også.
Og så åpnet jeg opp her i fronten bitte grann, fant en dispenser og litt iron bars, og så kan vi da liksom ha en slags heisekran, så dette her blir som et lager. Nå vinduet her, ellers så er det tett hele veien. Hele veien rundt. Ja, jeg vet, jeg tror det er en ting jeg har glemt her, skal vi se. Jep. Vi kan bruke... Vi ser, vi må ha... Sånn. Da tror jeg vi fikk riktig tykkelse der. Eller gjorde jeg det helt galt nå? Nei, det ble riktig. Det skal ha blitt riktig. Og igjen, en mobil ringings. Men jeg må få inn noe havslabbe under der òg. Og på samme skråtaket der. Og så skal vi ta en titt på innsida. Ok, da har vi fått pakka vekk mobilen. Da har vi Det begynner å bli litt utsikt. I hvert fall utrolig stilig å komme og se her. Det er synd vi ikke har enda lengre render distance, men nok om det. Ser jeg må utvide denne busken bitte grann her, så jeg må hente mer løv. Bare sånn bitte grann. La oss si to der, og så en her, bare sånn gå litt rundt hjørnet her. Så da har vi det. Da skal vi ta en kjapp titt på innsida. Ikke så veldig mye lys, bare så du holder det litt sånn dunkelt. Så her kan vi da stæsje opp diverse greier som vi får finne, og type wood som vi sikkert kan ha på et eller annet vis. Ikke sånn som det ser ut som at det er noen logs, ikke vel, som ligger lagra på et vis. Kanskje ikke akkurat sånn. Det er Optifine som gjør det, dessverre. Men noe sånt som det er for eksempel, ikke sant? Så det kan vi ha. Og så kan vi ha noe ores i en små haug rundt forbi her, og litt diverse opp her. Og så har vi en slags liten kontorspace her. Så har vi da inntaket hvor vi heiser inn varer. Så her må vi også lage forskjellig lagerstæsj igjen. Litt lys, men ikke overalt. Det kan hende vi kutter den òg, for når det er dagslys, så er det jo lyst nok. Og når det er natta, så er vi på en måte da er forretninga stengt. Så vi må liksom litt gjennom lageret for å komme inn her. Veldig fornøyd med åssen det her utvikler seg, syns jeg. La oss finne rockets og se om ikke vi kan Der. Jeg er ikke så dreven på takeoff på flatmark ennå. Se der, vet du. Her begynner det å ringe på noe. Alt her er i samme størrelse, så vi må også få inn noe litt mindre bygninger. Som er bare sånn én etasje, tenker jeg. Og sikkert òg noe litt bredere, litt vinklinger og litt annet opplegg. Men ellers veldig fornøyd med åssen det begynner å se ut. Skal vi se om vi kan få en annen vinkel òg her. Og her er flott. Ja jo da. Dette blir så bra at dette blir stilig, og det blir jo helt psycho dødsfett når vi har fått bygd opp når hele byen på en måte er ferdig. Så vil jo det her se utrolig bra ut. Så vi skal fortsette den her stilen. Jeg tror, tenker vi skal se om ikke vi kan få noen små enetasjesgreier, så må jeg finne ut litt åssen jeg skal gjøre det i vinkel. Det er ikke så lett i Minecraft, men jeg skal gi det et forsøk. Litt usikker på hvor langt vi er kommet, men jeg tror vi er kommet langt nok. Så jeg skal hogge ferdig treet jeg begynte på her just. Og så
finne litt mer jungle leaves i kistene mine, og så skal jeg tenke litt grann her i det skråområdet her, og så skal jeg også gjøre litt off camera til neste episode i bakkant her, og så får dere passe på å smekke en sexy tommel opp for det som ser ut og skal bli en ganske kul bydel. Og så ses vi igjen i neste episode. Ha det, ha det!